Okay, så har vi fått oppdraget å snakke om USA som en av de store viktige aktørene i internasjonal klimapolitikk. Og det jo ikke så positive tegn i USA som det i EU, det vet vel de fleste. Og jeg tenkte jeg skulle gå først gjennom bare å vise dere at USA hadde jo målsetninger under Parisavtalen som var å få ned utslippene fra 2005-nivå på rundt 26-28% innen 2030. Noe som tilsvarer kutt på 10-17% fra 1990-nivå. Sånn at det var egentlig ganske, eller relativt ambisiøse målsetninger ut fra sånn som, eller i, ut fra det som tidligere hadde vært USA sin politikk gjennom mange, mange år under George Bush. Og så hadde de også et langsiktig mål om 80% kutt fra 2005-nivå innen 2050. Og som vi ser på den grafen her borte, så har USA sine utslipp gått ned fra toppen som var rundt 2007, så har utslippene gått ganske mye ned. Og det er først og fremst CO2-utslippene som har hatt en egentlig positiv utvikling. Sånn at USA har redusert sine utslipp fram mot 2018. En liten økning i 2018. Vi får se hvordan det fortsetter til neste år, for å si det sånn. Jeg har også tatt med denne grafen som viser utslippene i USA per sektor, sånn som de var i 2017. Vi ser at det er noen sektorer som utmerker seg. Det er transport, det er strømproduksjon og industri, som på en måte utgjør de store utslippssektorene i USA. Og karbon er, eller CO2 er definitivt det største problemet for USA, sånn som mange andre land. Og her i de her sektorene så hadde Obama-administrasjonen linet opp en rekke politiske tiltak som for å få ned de her utslippene og for å nå Paris-målene og styrke den utviklingen som allerede var i gang i omstillingen i strømsektoren. Så man hadde fått til en rekke tiltak som var på vei til å bli iverksatt for å få en bedre utslippsstandard på biler, som skulle gjelde fram mot midten av 2020-tallet og fremover for nye modeller av biler som ble introdusert nå de neste 10 årene. Så hadde man på gang en rekke tiltak for å få ned utslippene i strømproduksjon og egentlig få faset ut flest mulig kullkraftverk ut av strømproduksjonen i USA. Dette fikk enorm hjelp, selvfølgelig, av de store funnene av skifergass som USA har gjort, og som har ført til at denne utviklingen har gått på en måte litt av seg selv i USA. Man har erstattet mange kullkraftverk med gasskraftverk i løpet av perioden siden 2007. Sånn at den nedgangen man ser her er direkte relatert til endringer i strømsektoren, utfasing av kullkraftverk. Men de tiltakene som Obama-administrasjonen hadde på gang ville forsterke det her og ville skynde på utviklingen, fått faset ut kullkraftverkene fortere og måtte unngått at man har et tilbakefall mot kull dersom gassprisene skulle stige igjen. Så var det også en del tiltak i olje- og gassproduksjon spesielt som Obama-administrasjonen hadde på gang for å hindre lekkasje av metan spesielt i olje- og gassproduksjon, som var veldig viktig. Men så er det jo også sånn i USA at man har sett en tendens til at politikkens overlevelse blir bare lavere og lavere mellom to administrasjoner. Vi har hatt en enormt skifte i USA sin klimapolitikk. Man har en ustabilitet som egentlig er unormal i det systemet som har fungert i så mange år i USA, så har man ikke hatt en så stor ustabilitet mellom administrasjonene som man ser nå.
Vi har, som jeg var inne på, en, da Obama var president, så satte han i gang masse tiltak. USA skulle bli en internasjonal leder på klimapolitikk, ble med i Parisavtalen, hadde alle de tiltakene på gang i de ulike sektorene. Så kommer man over i en ny administrasjon, får inn Donald Trump, som har gjort sitt aller ytterste for å radere ut alt av politikk som Obama-administrasjonen innførte. Så jeg lager en liten liste her. Den lista er veldig lang. Det er minst 78 tiltak ifølge en sånn oversikt som heter Climate Rollback Tracker, som er på University of Columbia sine nettsider, som dere kan gå inn og se på. De har en veldig god oversikt og en veldig detaljert beskrivelse av innsatsen til Obama-administrasjonen for å få fjernet mest mulig av de klimapolitiske tiltakene som Obama innførte. Som jeg sa, Trump har annonsert utmelding av Parisavtalen. Den kan tre i kraft allerede fra neste år i november. Så får vi se hvordan det går med valget. Det er jo akkurat på samme tida. Så det blir veldig spennende. Det er mange forsøk på å få ned utslippsstandarder på biler. Obama-administrasjonen har annonsert en hel pakke av nye regler for hvordan man skal få utslippsstandardene som Obama-administrasjonen foreslo stanset på et nivå som er rundt 2020, i stedet for å fortsette å øke ambisiøsitet fremover mot 2026. Og i tillegg så har Trump-administrasjonen annonsert at de skal ta bort California sin rettighet til å ha mer ambisiøse standarder for biler enn det som andre delstater har innført. Dette er en kjempestor kamp som pågår akkurat nå, så vi vet ikke utfallet av dette. Det vil være rettssaker som kommer til å pågå i lang tid for å se hvordan dette, om det blir implementert i de nye forslagene til Trump-administrasjonen. Det er også en tilbakerulling av utslippskravene for kraftverk, og noe som da forsinker utfasingen av kullkraftverk. Trump-administrasjonen har fjernet det som heter Clean Power Plan, og heller annonsert en ny regel som heter Affordable Clean Energy, som ikke som ikke presser ut kullkraftverkene like fort. Dette er også veldig omstritt, og Trump-administrasjonen har blitt saksøkt av flere delstater på grunn av at de ruller tilbake de her reglene. Så er det også tilbakerulling av tiltak for å begrense metanutslipp i olje- og gassproduksjon. Der prøver Trump-administrasjonen også å fjerne de tiltakene som Obama innførte. Dette blir også saksøkt av delstater og bedrifter, sånn at masse rettstvister når det gjelder tilbakerullinger til Trump-administrasjonen. Og så får vi se hvordan det går. Det er ingen som helt kan si utfallet, men det er helt klart at tiltakene som Obama prøvde å innføre er nå svekket veldig kraftig, og man har fått store tilbakeskritt. Så en av grunnårsakene til at dette skjer i USA er at man har sett en enorm utvikling i polariseringen i politikk blant politikere i USA. Dette er et bilde fra, som viser en rekke vedtak eller avstemninger som ble gjort i kongressen fra 1970 her på begynnelsen av kurva, og så går det fremover mot ca. 1990, der man ikke hadde så veldig stor polarisering. Men så ser man en veldig sterk utvikling i polarisering, der republikanske politikere i mindre og mindre grad støtter miljøtiltak ved avstemninger i kongressen. Det gjelder både senatet og representantenes hus, mens demokrater i større og større grad støtter miljøtiltak. Så man får et veldig sprik her mellom hvilken retning demokraterne ønsker å ta USA, og den retningen republikanerne ønsker å ta USA.
Og det her er en av årsakene til at vi får den store svingningen mellom ulike administrasjoner som da får makten i USA og tar over og prøver å rulle tilbake det som forrige administrasjon prøvde å innføre. Så vi ser en enorm konflikt der. Det kan si også det at demokraterne som stiller til valg i presidentvalget neste år, de har jo på en måte vært blant de mest progressive når det gjelder klimapolitikk. Mange av de, sånn at de har et ganske sterkt program for ambisiøs klimapolitikk på USA sine vegne hvis de skulle vinne valget. På den andre siden så vet vi hvem som er kandidaten for republikanerne, og da vil kanskje si mer av det samme hvis Donald Trump blir gjenvalgt. Så det er en stor forskjell på hva som skjer i USA fremover, ut fra hvordan det går i valget neste år. Og det gjelder jo også for så vidt hvem som får flertallet i representantenes hus og i senatet. Men så er det jo også sånn at det er noen delstater som er klimaledere. Som David var inne på, California er en delstat der det blir gjort mye. Andre delstater som New York, Washington er pionerer på klimapolitikk, eksperimenterer med klimapolitikk og har fått veldig god kompetanse på klimapolitikk, for eksempel kvotehandel, fornybare insentiver, andre tiltak som har blitt prøvd ut på delstatsnivå, der statene fungerer som et slags laboratorie for å utforske klimapolitikk, som senere kan bli tatt opp på føderalt nivå hvis forholdene skulle ligge bedre til rette for det i fremtiden. Så driver jo også de her delstatene på med kampanjer for å si at vi ønsker å oppfylle Parisavtalen uansett hva som skjer i Washington D.C., America's Pledge er en sånt forum som er initiert av guvernørene i de her tre delstatene, og som har gått veldig hardt ut og sagt at vi gjør hva vi kan for å oppfylle våres løfter. Det er 22 delstater i USA som er med i sånne typer allianser som driver på å prøve å oppfylle Parisavtalen. 550 byer og over 900 bedrifter som er med. Og California arrangerte Global Climate Action Summit i fjor, der de inviterte ikke bare andre delstater og byer, men også andre land til å komme og bli med på det toppmøtet. Andre ting som skjer i USA er jo at man ser en enorm markedsutvikling når det gjelder energimarkedet. Som jeg var inne på, så produserer man mer og mer gass i USA. USA er overtatt som verdens største gassprodusent og eksportør. Så skifergass er blitt enormt viktig i markedet og fører da til en mer lavkarbon energisystem i USA. Elektrisitetsproduksjon, mener jeg. Ja. Og vi ser projeksjonene fremover viser at det skal bare bli mer og mer skifergass etter hvert. Som jeg også var inne på, så er det mange bedrifter som prøver å gjøre det de kan for å redusere sine utslipp, deltar i allianser for å få et bedre karbonavtrykk. Og så er det, som jeg også kanskje burde ha nevnt, en endring i opinionen etter hvert. Man ser at klimastreiker, protestaksjoner også finnes det i USA. Så det er noen positive tegn, tross alt. Konklusjonen min er likevel at det er liten sannsynlighet for at man får politisk enighet om klimapolitikken på føderalt nivå med det første, gitt den sterke polariseringen som vi så gjengitt i den grafen jeg visste. Presidentvalget i 2020 kan bli avgjørende for hvilke nasjonale ambisjoner vi ser fram mot 2025. Altså hvilken deltakelse USA får i Parisavtalen, hvordan de vil utforme sin nye NDC. Men så er det også noen delstater og bedrifter som fortsetter å kutte i sine utslipp, uavhengig av hva som skjer i Washington D.C. Takk for det.